Ja, da er vi i gang med en liten økt vi skal ha i GarageBand. Noen av dere har kanskje allerede vært inne og snust på dette morsomme programmet. Nå skal jeg vise dere en enkel innføring i hvordan man åpner et prosjekt, spiller inn lyd, enkel lyd, talelyd, og eksporterer en lydfil. Det første vi skal gjøre er selvfølgelig å finne programvaren. Vi søker GarageBand. Mange av dere har den kanskje i dokken, det kan dere også gjøre. Dere kan dra den ned dit. Det går vi ikke inn på nå. Som du ser nå, så får du opp et vindu med veldig mange valg. Vi kunne ha valgt, vi kan godt bare velge voice på denne første her egentlig. Men en annen morsom er loops, den skal vi gå inn i etterpå, i en annen flipped. Så velger vi da voice, velg. Og så kaller jeg denne lydøvelse Henriette. Og den legger seg i GarageBand. Jeg vil anbefale at den ligger der. Egentlig er det veldig greit at den ligger i GarageBand-mappen, inn i musikkmappen. Dere ser at her nede er noen innstillinger i forhold til tempo og toneart og beats per minute. La denne være sånn som den er nå. Vi trenger ikke å øke eller senke noen av disse variablen nå. Trykker opprett. Og her får vi opp et morsomt vindu. Det vi skal gjøre nå er at vi skal spille inn en lyd, og vi skal bare ha vokal. Her ser dere at man får opp en del effekter. Jeg kan godt spille noe her, og så etterpå ha på noen morsomme effekter, men det trenger vi ikke. Den kan bare stå på no effects akkurat nå. For vi skal bare ha plain lyd. Og grunnen til at vi lærer dette å spille inn plain lyd her, er fordi at det kan man gjøre når man skal levere inn muntlige lekser, eller at læreren får hørt deg muntlig, og ikke alltid at man leser høyt i klassen, for eksempel. Jeg vet at dere i nær fremtid skal levere noe i GarageBand, som dere har lest inn i GarageBand, i et fag som Margaret har i hvert fall. Og helt sikkert også Vibeke etter hvert. Men så, sjekk at du har lyd inn. Det er det viktige før du begynner å ta opp lyd. Her oppe ser du at nå er det grønt. Det betyr at det kommer lyd inn i her, og at jeg kan ta opp lyd. Dere kan også sjekke at innebygd mikrofon er på. Hvis dere ikke får noe lyd inn her, så må dere gå inn i systemvalg. Nei. Feil, vi skal ikke ha den, vi skal ikke ha den. Vi skal inn på systemvalg, det er en litt stor pil her, det er litt greit å ha når jeg skal vise dere hvordan dere skal jobbe. Så går det inn på lyd, og her ser du også at det kommer signal inn, det betyr at du har lyd, intern mikrofon. Så hvis du ikke har lyd inn, så må du gå inn her og stille inn. Men så skal vi ta og lage en liten innspilling. Jeg skal nå bare lese inn, fortsette å snakke mens jeg leser inn. Man starter å trykke bare på den røde knappen. Og da ser dere den røde her oppe begynner å gå. Og jo høyere jeg prater, jo mer utslag blir det på denne filen her oppe. Men dette er altså talesporet. Så det jeg sier nå, det blir nå tatt opp. Så kan jeg stoppe og gå dit. For nå kommer jeg tilbake for å lytte på det her, så kan jeg enten trykke tilbake der, eller du kan selvfølgelig bevege cursoren her oppe. Og så trykker du på mellomrom for å spille av. Og nå skal jeg være stille, så kan dere høre det som blir spilt av. Ja, da skjønte dere den. Og dette her sporet her, la oss si at dette er din hjemlekse, nå skal du eksportere det ut og levere det på Frontier. Er lyden litt lav, så kan du øke den litt her. Pass på at du ikke øker den for mye. Det er viktig. Der hørte du at lyden gikk litt opp. Eller redusere. Og så skal du egentlig gå på deling. Her har du flere valg du kan velge.
Jeg ser ikke noe poeng i at vi skal sende det til iTunes, nå som vi skal ha det opp på fronten etterpå som en fil. Så jeg velger eksporter sang til harddisk. Her står min nå på MP3-koding, og det er riktig. Du kan også velge den på ACC-koding, men akkurat nå skal den stå på MP3-koding. God kvalitet kan være lurt. Vil gjerne ha god kvalitet på lyd. Men det er viktig at, at kvaliteten er så god som mulig. Men hvis du har et langt spor, altså hvis du har snakket i 10 minutter, så må du kanskje gå for god kvalitet. Det var forresten hunden min dere hørte der som bråkte. Så, MP3-koding, god kvalitet. Kan prøve oss på høy. Se, her blir den 0,3 megabyte, det er ikke så stort. Trykk på export. Så får vi opp forslag til navn, og da tenker jeg kaller den samme. Den første dere ser her, det er prosjektfilen, mens den som kommer nå blir MP3-filen. Den får en MP3-ending bak seg. Akkurat som i Dukk, så blir det MP3 til slutt som filending. Oppretter en mix. Konverterer. Voilà. Og hvor ble den også dette av? Da må du gå ut til Finder. Musikk. Og her finner du den. Og nå er den en fil på 314 kilobyte. Det var ikke så stort, men jeg snakket jo heller ikke så lenge. Flott. Da håper jeg dere er klar for neste øvelse med litt mer effekter og moro.